Værøy er troll- og fugleøya fremfor noen. Her finner du et av de største fuglefjellene i Skandinavia, og de største trollene i Lofoten. Arkeologiske funn og forminner fra steinalder og vikingtid vitner om at mennesker gjennom tusener av år har levd her av fangst og fiske. En arv som gjenspeiler seg i dette aktive øysamfunnet, som har den beryktede og sagnomsuste Moskstrømmen som nærmeste nabo. I denne interaktive presentasjonen finner du fakta om Værøy på engelsk og norsk, hvor du finner oss, hva du kan oppleve, hvor du kan bo, og forslag på tradisjonsrik mat. Så len deg godt tilbake og opplev denne smakebiten av verdens vakreste øyrike, troll- og fugleøya Værøy i Lofoten. Velkommen til en annerledes opplevelse. The mountains of Mosta and the island of Bristol.